Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video. Og, ok, det gikk ikke så planlagt. Men jo, velkommen så mye skal du være til en helt ny video her på min kanal. Ok, den hørtes litt rar ut når jeg gjorde den i voiceover. Hvis du ikke har sett meg før, eller i dette tilfellet hørt meg før, så heter jeg Mina og 17 år gammel, og jeg driver da med denne Bullet Journal-serien her på min kanal. Og måneden det dreier seg om nå, det oktober, fordi at oktober like rundt hjørnet. Og i hver Bullet Journal-video så har jeg lyst til å lære dere en ny ting, eller i hvert fall prøve å lære dere en ny ting, hvis dere ikke visste fra før. Og i dag har jeg lyst til å fokusere på tusjer. Eller litt mer spesifikt, de sorte, svarte, tynne tusjene som jeg bruker i hver eneste Bullet Journal-video. Jeg pleier innimellom å nevne at jeg bruker 01 og 02 og 03 ganske mye av tusjene, og da sitter mange av dere som spørsmålstegn og bare, hæ, hva mener du med det? Og jeg tror jeg har tatt det litt som en selvfølge at folk vet at det er forskjellige størrelser på tusjene når det kommer til tuppene. Men etter en hel haug av DM'er med spørsmål om akkurat dette, så har jeg på en måte skjønt at ikke det er en selvfølge. Men bare for å bryte det ned, ja, tusjer har størrelser. Eller forskjellige tykkelser blir vel mer riktig å si. Og tykkelsen pleier alltid å stå på pennen. Og hvis dere har følt nøye med i mine tidligere Bullet Journal-videoer, så vet dere allerede hvilken som er mine favoritter. Jeg pleier ofte å bruke 01, 03 og 05. Har du de størrelsene, så har du på en måte alt det du trenger. Men nå har jeg bablet skikkelig lenge, så nå bare drar vi pennen til siden, og så starter vi å tegne forsiden. Siden jeg valgte å fokusere på de sorte tusjene, så er det eneste redskapet vi skal bruke i denne månedens Bullet Journal-video. Jeg vil vise dere at det går an å lage et fint setup uten at du trenger en haug av utstyr. Jeg kommer også til å guide dere gjennom hvilken størrelse på tusjene jeg bruker til enhver tid i videoen. Og akkurat nå så starter jeg med en 03-tusj. Åh, nå kommer jeg på en viktig ting jeg har glemt å si. Tallet bak på tusjen, det avgjør hvor tykk pennen er, det har du på en måte skjønt allerede, men hvor høyere det tallet er, hvor tykkere er tusjen. Så 01 det er ganske tynt, og 09 det er ganske tykt. Og snakk om 01, så bytter vi over til en 01-tusj akkurat nå. 01 er som sagt en av de tynneste tusjene, og den er helt ypperlig på å tegne inn detaljer. Men dere, jeg har jo også glemt å fortelle hva temaet for denne måneden er, det pleier jeg å si ganske tidlig i videoen, men denne gangen har jeg fullstendig glemt det. Så når jeg tenker på oktober, så tenker jeg ofte på at det er Halloweens måned, det er nå det begynner å bli mørkt ute, men jeg har ikke lyst til å ha et Halloween-tema. Så jeg har valgt å fokusere på måneder da, rett og slett. Altså det kan gå litt under tema Halloween, men jeg har liksom ikke lyst til å ha gresskar, for jeg føler alle andre har det, så ja. Og siden jeg bare har tenkt å bruke mine sorte tusjer i denne videoen, så passer det ganske bra at jeg forbinder denne måneden med mørk, fordi at denne månedens Bullet Journal setup kommer til å bli svart-hvitt. Og dere, jeg har også lyst til å introdusere dere til en ny taktikk som jeg kommer til å bruke ganske mye i denne videoen her. Jeg er litt usikker på navnet til denne taktikken her, men jeg tror det kalles noe med prikketegning eller noe lignende som det. Men den taktikken, det er i hvert fall når man fargelegger med prikker. Det er en taktikk som tar ganske lang tid, men som jeg har fått helt dilla på fordi at det blir så pent. Og det er antageligvis en taktikk som dere kommer til å gå ganske lei av etter denne videoen, fordi at jeg kommer til å gjøre det på omtrent hver eneste side. Men det som er ganske viktig å huske på når du gjør denne taktikken her, og er ferdig, og skal liksom bla om til neste side, så må du passe på at det er helt tørt. Men hvis du er like utålmodig som meg, så er det et tips å bare ta et blankt ark og legge mellom sidene når du blar om. Dette gjør at prikkene ikke smitter over på den andre siden når du blar om. Men da dere er vi helt ferdig med forsiden, og sånn ble da den senest ut. Når det ikke er med så mye farger, så blir det fort senest litt minimalistisk ut, men det er litt den looken vi går for. Så over til neste side, som kommer til å bli min månedlige kalender. Ok, så kanskje jeg løy på starten om at tusjene var det eneste redskapet vi trengte. Nå kom jeg på at jeg trenger en linjal også, så ups, sorry. Men det går selvfølgelig an å tegne denne kalenderen på frihånd også, jeg bare foretrekker en linjal. Så nå bare tegner jeg på en kalender på 31 dager. Det var faktisk en ting som var skikkelig digg med denne måneden, det var at denne måneden startet faktisk på en mandag, så jeg får en helt clean kalender. Bare de som er skikkelig into bullet journaling skjønner hva jeg mener med det. Så tegner jeg opp selvfølgelig alle tallene i måneden. For de som lurer på hva en månedlig kalender er, så er det her jeg skriver ned planer som jeg allerede vet at jeg har. For eksempel at det er Halloween den 31. oktober. Så plutselig stoppet kameraet mitt å funke, og jeg har bare tegnet uten å visste at det stoppet. Så nå har dere gått glipp av en del, jeg beklager. Bare for å forklare hva jeg har gjort i hvert fall, så har jeg skrevet oktober 2018 øverst på siden. Og så har jeg tegnet et par lenker med stjerner. Jeg har troa på at dere ikke trenger å se hvordan jeg tegnet dem for å på en måte skjønne hvordan de er tegnet. Det som kanskje er mest avansert eller vanskelig å tegne på denne siden, det er kanskje det jeg driver og tegner akkurat nå, men jeg kan forklare det litt mer step by step.
dere ser kanskje ikke enda hva det skal forestille, men det skal forestille en måne i midten, en fullmåne, og så skal det være liksom litt mer halvmåner utover da. Altså på en måte en månesyklus. Så måten jeg tenkte å få til dette her, det var rett og slett å bruke en passer eller et lite glass og tegne en sirkel, og jeg tegnet først en sirkel i midten, og så tegnet jeg mer halvsirkler utover. Etter jeg hadde laget et par sirkler, så begynte jeg å fargelegge eller prikke inn denne sirkelen. Jeg startet da med å prikke jevnt utover hele overflaten. Siden at dette en fullmåne, så kommer jeg til å fylle inn hele. Etter det så begynte jeg å fylle inn litt mer tett på enkelte steder, hvor jeg ønsker at det skal være mørkere former eller mer skygger for å skape litt dybde i denne månen, og prøve å lage noe som ligner på teksturen som månen har. Som sagt så tar dette ganske lang tid, men jeg føler det verdt det. Så når jeg ferdig med den første månen, så går jeg over til den andre månen, og dette kommer til å være en litt mer halvmåne. Her bruker jeg akkurat samme teknikk som jeg brukte på den første månen, bare at jeg fyller ikke inn hele området. Og smak og behag, men jeg ønsker ikke en veldig hard ending, så jeg prøver å på en måte fade den litt utover, og da det kjempefint at jeg kan bruke prikketeknikken. Fordi det veldig lett å fade med denne taktikken, da jeg ikke tegner streker, men tegner bare prikker. Og for å få en veldig smooth fade-effekt, så det bare å tegne prikkene med større mellomrom. Og da var vi ferdig med enda en måned, og vi går videre til neste, og denne måneden syns omtrent ikke. Det en veldig, veldig halvmåne. Altså det ikke en halvmåne engang, det en kvart måned. Og atter en gang så bruker jeg samme taktikk, så det ikke noe nytt her, så jeg bare spoler igjennom dette her. Og vips, 3 sekunder for dere, 3 minutter for meg, så jeg ferdig med enda en måned, og vi går videre på neste. Og siden dere sikkert allerede kjeder dere med å se på meg prikke disse månedene, så spoler vi videre til den aller siste måneden. Og der var vi ferdig. Med månedene i hvert fall. Nå bare bruker jeg prikketeknikkene mine til å lage litt mer dimensjon inni disse stjernene, som plutselig så litt plain ut. Jeg innså også at der det står oktober 2018, det ble litt borte, og derfor ønsker jeg å forsterke det litt. Og da bruker jeg denne sorte tusjen her som det står BR bakpå, og det står for brush pen. En brush pen, det en tusj som har en tupp som denne her, og det funker veldig bra når man skal skrive kalligrafi. Eller når man bare vil skrive litt tykkere. Så etter langt om lenge så endelig denne kalenderen ferdig. Og vi legger et papir mellom sidene og blar over til neste side. Det neste vi skal tegne, det en mood tracker. Og pennen jeg har brukt til å skrive denne overskriften igjen brushpennen. Så bytter jeg tusj over til en 03-tusj og tegner en stor sirkel. Og så deler jeg opp denne sirkelen igjen i 31 ruter, en rute for en dag. Etter jeg har gjort dette her så nummererer jeg også hver eneste rute. Etter dette så finner jeg igjen linealen min og tegner opp 4 rektangler. Et for hvert humør. Glad, passe, moody og energisk. Og så fyller jeg inn hver rektangel med et forskjellig mønster. Og jeg forklarte det veldig mange ganger hvordan en mood tracker funker, men hvis jeg da litt moody den 1. oktober, så fargelegger jeg rute nummer 1 i det mønstret. Og dere maser jo hele tiden om å få se min gamle bullet journal, og jeg har faktisk brukt akkurat dette setupet en gang tidligere, så her ser dere hvordan den mood trackeren ble når den var ferdig fylt ut. Og hvis dere ikke har skjønt det enda, så skal den mood trackeren imitere en fullmåne. Over til neste side. Her har jeg egentlig ikke noen planer. Jeg hadde bare veldig lyst til å tegne en tegning. Det sjeldent jeg gjør det i bullet journalen min, så jeg bare tok denne muligheten til å faktisk gjøre det denne gangen. Det det som så fint med bullet journaling, det at uansett hva du velger å fylle med, så det ikke feil på en måte. Altså hvis jeg har lyst til å tegne en tegning, så går det bra. Jeg kan tegne en tegning. Og hvis jeg har lyst til å la en side være tom, så la jeg en side være tom. Det det som så veldig fint med bullet journaling. Du gjør det akkurat til hva du har lyst til at den skal være. Men selv om denne tegningen kanskje urelevant for veldig mange, så den egentlig ganske relevant, synes jeg. Fordi at den har med månetema å gjøre. Jeg har i hvert fall fått den til å se litt måneaktig ut. Og jeg bruker prikketaktikken ganske mye i den tegningen. Jeg hadde bare veldig lyst til å teste ut og liksom tegne en tegning med den prikketaktikken. Så ja, det det jeg har gjort. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg sitter og forsvarer meg selv. Fordi at det min bullet journal, og jeg gjør jo hva jeg vil i den. Så ja, det det dere får servert denne gangen. Så over til siste del av bullet journalen min, og det selvfølgelig mine ukessider. Hvis du en fast seer av mine bullet journal-videoer, så har du sett dette setupet her 1000 ganger, for at jeg klarer ikke å bytte dem. For at hvis jeg bytter opp dette setupet her, så klarer jeg ikke å fullføre bullet journalen min. Jeg vet ikke hva det men jeg må ha dette setupet her. Men ja, hvis du ikke enda vet hvordan dette setupet her fungerer, så anbefaler jeg å sjekke ut hvem som helst av mine andre bullet journal-videoer, for jeg forklarer det på en måte hver eneste gang. Det eneste som skiller disse sidene her fra hvem som helst annet bullet journal-måned, det at jeg tegnet stjerner øverst på siden, bare for å pynte det litt opp.
Og da jeg egentlig ferdig med denne siden her, og gjett hva, det en prikk lik side på neste side, så surprise! Woohoo! Men som dere kanskje ser utifra datoen nederst på uke 4-siden, så vi ikke helt ferdig. Vi har 3 dager igjen, så de må vi tegne opp. Så denne siden den kommer til å se helt lik ut som de andre, bare at det en veldig kort uke. Og det tar på en måte bare halve siden, så derfor har vi plass til å tegne litt nederst på siden, og det gjør meg aldri vondt. Så nederst på siden så har jeg rett og slett bare tegnet en par lyslenker med stjerner, og på den ene lenken så det en halvmåne som en katt sitter på, eller jeg tror i hvert fall at dere forstår hva det ut fra tegningene, eller jeg håper i hvert fall jeg har nok tegneskills til at dere ser hva jeg har prøvd å tegne på. Så etter det så har vi faktisk en blank side igjen, og denne siden lager jeg bare om til å bli min YouTube-planlegger. Og jeg må si at det kanskje den enkleste siden å lage, for her skriver jeg bare overskrift, fordi at det skjer så mye forskjellig med YouTube, da enten så det ting som skjer, eller så har jeg samarbeid, og jeg bare fyller ut denne siden i løpet av måneden utifra hva jeg trenger den til. Og da vi egentlig ferdig med den siden, og egentlig ferdig med hele bullet journal setupet mitt for oktober. Så det aller siste jeg pleier å gjøre i en bullet journal-video, det selvfølgelig å bla gjennom boka og vise dere hvordan det ble, sånn at dere ser hvordan det sitter sammen og alt det der. Men alt i alt, tusen takk for at du så på denne videoen. Det betyr utrolig mye for meg, og jeg håper du får en strålende fin morgen, kveld, dag, ettermiddag videre. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Snakkes! Og se, lyset holdt faktisk hele videoen denne gangen.